Hei, jeg heter Thea, og dette er Sivanne, og nå skal vi dele vår historie. Vennskapet for Sivanne. Hun sier, for meg betyr vennskapet enormt mye. Det har gjort at jeg ikke har blitt mobbet, for Thea har alltid vært passet på. Jeg har fått mange flere venner på grunn av henne, og jeg er utrolig glad i henne, og det kommer jeg alltid til å være. Vennskapet for Thea Andrea. Vennskapet med Sivanne er utrolig viktig for meg. Og jeg kunne aldri fått en bedre bestevenn. Uansett situasjon, så er Sivanne der. Og vi kan prate om alt, og jeg stoler på henne 100%. Jeg er utrolig glad i henne, og det vil jeg alltid være. Innvirkning på klassemiljøet. Klassen har blitt mer kjent med Sivanne på grunn av Thea. Det at vi er venner øker forståelsen til de andre elevene. Det har vært bra for dem å lære at selv om man sitter i rullestol, så er man akkurat som alle andre. Takk for meg.